Hei sann, Henrik fra Kjetil Fiske her, og nå skal vi snakke om den nye Savage Gear Fat Tail Spin. Denne lille kompakte saken egner seg til all type predatorfiske, men spesielt godt til abborrfiske. Ved at den har en blinkende hale som spinner og skaper vibrasjoner, og en veldig tung kropp, som kan gjøre at du kan kaste den langt og komme ned til de dype plassene der hvor abboren står om sommeren. Denne kommer både i 9, 16 og 24 gram, og forskjellige lengder og farger. Så ta med deg en av hver, så er du sikret for abborrfiske. Savage Gear har kommet med mange gode nyheter, og en jeg har lyst til å trekke fram, det er Fat Vibes. Den er veldig lik forrige modellen, men den rister litt mer. Den funker veldig bra for dager hvor det er treigt fiske, hvor du ønsker å trigge abboren til å angripe. Dette er en synkende modell og superfin å kaste med. Alle disse produktene finner du på shitfiske.no.